6, 5, 4, 3, 2, 1, kjør! Kort 4 høyre, til kort 4 venstre, ned i 4 venstre, over krønn, ned i 2 høyre. 2 høyre her, bra Lene. 3 venstre, til 4 høyre. 4 venstre, til 4 høyre, 3 venstre. 3 venstre, til 4 høyre. Krønn 4 høyre. 5 venstre, til 4 høyre, 50, opps, og så over krønn. Opps, 2 høyre her. Den er stygg. Ja, det var den, ja. 3 venstre. Det er 2 høyre til 2 venstre. 2 venstre. Ja. Nå ble den finere. 2 venstre lang. Ja. Så kommer det opps, opp, krøn, omgående 1 høyre. Da er det 1 høyre her. Og det er den. Ja. Det går fint. Kom igjen. 3 venstre, ny per 2. 4 høyre til 4 venstre. 4 høyre til 4 venstre over her. Det er 5 høyre, 50. 2 høyre til 2 venstre. Til 2 høyre. 2 høyre her. 2 venstre. Til 2 høyre. 2 venstre. 30. Her da. 2 venstre. 30. 2 venstre. 30 og 2 venstre. Til 4 venstre. 50. 5 høyre, 50. 4 høyre lang. 3 venstre. Så kommer opps. 1 høyre i veidele. 1 høyre i veidele. Oi, herregud. 50. Det er 5 høyre ekstra lang. Og det er ny på 4. 4 venstre, 50. 4 venstre, 50. Kom igjen. Opps, 2 høyre til 1 venstre her under. Det går, det går. 2 venstre. Det er 3 høyre, 30. 2 høyre. Så kommer det opps. 1 venstre over krønn. 1 venstre over krønn her. 4 høyre. Det er hovedplanet. 3 venstre. Kom igjen. 3 høyre lang. 3 høyre lang. 3 høyre i veidele. 3 høyre. 3 høyre. 3 venstre. Kasse, kasse, kasse. Det går. 4 høyre. 50. Kort 5 høyre. Til 3 venstre. 3 venstre her. 3 høyre. 5 høyre. Og den er lang, også 100. Jævlig bra, Stian. Bra runde. Så kommer det 5 høyre. Opp til 5 høyre igjen. Så kommer det 5 høyre her, og så 200, den er lang. Og da kommer det toppen, ikke sant? 4 ja. Høyre. Så 4 venstre i veidele i de skikane. Så har du skikane her, lenger. Ja. 4 venstre i veidele. Kort. Her, ja. Kort. Kort 2 venstre, ja. Hornhold høyre. Tverr hårnål venstre. Perfekt runde. Perfekt. Og så kommer det opps. 5 høyre lang. Nype 4. Og da kommer den inn i 2 venstre her oppe. Ja. Og da kommer det kort 3 høyre etter. 2 venstre. Kort 3 høyre etterpå. Kasse. Det går. Kasse, kasse. 3 høyre, ja. Til 5 venstre. Til 5 høyre. Nype 3. Ja. Nype 3. Til 3 venstre. Nype 2. Tre høyre, 50. Det er fem, ja. Fem venstre. Fem høyre. Fem venstre, 50. Så fem høyre over krøn. Ned i 4 venstre, 4 venstre. Så kommer to høyre her nede. To høyre her nede. Kom igjen. Der ja. To høyre, den er hekket. Kom igjen. 4 venstre lang. Omgående hårnål venstre. Ja. Hårnål venstre.
2 høyre. Ja, 4 høyre. 3 venstre. 3 høyre. Inn I tunnel, 3 venstre, her glatt. Kan være. Og så vet jeg ikke. Å fy faen. Så det 3 venstre ut av tunnel. Oi, det var ikke 4 høyre ut av tunnel her. 3 høyre. Det 2 høyre. 3 høyre til 2 høyre her. 3 venstre. Hornål høyre. Til Hornål venstre. Og den nyper. Og så det 100. Fem høyre lang, og den nyper. Det 50. Så blir det 4 høyre. Det 4 venstre. Opp, krøn. Det 4 venstre inn I tunnel igjen. 4 venstre. 3 venstre. 3 venstre etter tunnel. 3 høyre 50. 4 høyre. Jævlig bra. Det 3 venstre. Det 4 høyre. 5 venstre. Det 3 høyre. 3 venstre. 3 høyre. 5 venstre. Kort 4 høyre. 3 venstre lang. 3 venstre lang. 4 høyre. 3 høyre. Den jævlig tynn den her runde. Den ja. Det 2 venstre. 2 venstre og 50. Kort 3 høyre. Det 3 venstre nyper. Opp 4 venstre. Omgående Hornål høyre. Hornål høyre oppi her. Jævla bra, Stian. Jævlig bra, kom igjen. Det 4 høyre, nype 3. Så kommer det Hornål venstre etter den. Kort 4 høyre. Kort 4 venstre. 5 venstre. 50, og her kommer opps. Det lenger. Ja, Hornål. Her kommer opps. Opp 2 venstre. Det 2 venstre, det 4 høyre. 4 høyre, 2 venstre, det 4 høyre ekstra lang. Bra. Så rått. Nype 3, den her nypen 3 på slutt. Det 3 venstre, 100. Kom igjen, kom igjen. Det 5 høyre, 50. Her oppe. 5 høyre, 50? Ja. Oi. 3 høyre. Det 4 venstre, kort 4 høyre, 50, kort 4 høyre igjen, 4 høyre her. 3 venstre etter 3 høyre. Hva det her? 4 høyre, ja. 4 venstre, 5 høyre, det 4 høyre. 4, ja, 4, ja, 4 høyre, 4 høyre. 4 venstre, ny på 3, 50. Kort 4 venstre. Ja, 2 ja, høyre. 2 høyre. To høyre, ja. To høyre. Kommer etter Hornål venstre. Hornål venstre, ja. Kort 3 høyre. Kort 3 høyre lang. Til Hornål venstre oppe her. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det er Hornål venstre her, ja. Da mistet jeg faen meg grepet foran. Ja. 4 høyre lang, ja. Ryker her, eller? Neida. 4 venstre. Det har blitt glattere bare. 5 venstre. 5 høyre omgående, 2 venstre her. Ja. 5 høyre, omgående Hornål venstre. 3 høyre. Lukter jeg. Nyper 2. Det venstre. Ja. 50. 3 venstre. Hornål høyre. 3 venstre. 50. 3 høyre. 3 venstre.
Tre venstre. Tre venstre. Oi, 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 faen! Tre venstre lang, ja. Til fem høyre. Ups, og her har du Hornhold venstre. Hornhold venstre. Hornhold høyre. 50. Her er det bare å gi på. Mørene. Tre høyre. Hornhold venstre. Hornhold høyre. Tre venstre. Fem høyre. Til tre høyre. Tre venstre ekstra lang. Nyper. Så kommer det tre høyre igjen. Nyper. Den er ekstra lang. Nyper til tre høyre. Tre høyre her. 50. Fire høyre. 50. Så kommer tre. Fire, tre her? Fire. Ja, ja, dette ut. Fire. Det er tre høyre her. Fire omgående, tre venstre. Ja. Nei, fire høyre. Fire høyre. Det kort fire høyre, omgående tre venstre. Vent da. Det ikke noe ven... Og tre venstre her, sikkert. Ja, stemmer det. Nei, ja, også etter tre venstre. Fire høyre. Ja. Det fem venstre, 150. Ja. Bra, Rune. Kort, krøn. Så kommer det ned i tre venstre. Det er svake flere gir, jo. Hva er det her? Åja, oh, det er venstre. Den her, ja. Det er her. Ja. Ned i tre venstre. Så kommer det Hornhold. Hornhold venstre. Ja. Tre venstre. Tre venstre. Hornhold? Tre venstre. Hva faen? Hornhold høyre. Det går, det går. Hornhold venstre. Tre høyre. Kort fire venstre. Ups, Hornhold høyre. Kort fire venstre. Hornhold høyre. Ja. Hornhold venstre. Kom igjen! Bra. Rolig. Hornhold venstre. Men det ryker, jeg ble så fokusert på det her. Det ryker opp her. Gjør det? Her ryker det.